Hallo alle sammen, utrolig hyggelig å se deg. Hjertelig velkommen tilbake til en ny episode av min nye serie. I dag, folkens, i dag så har jeg en skikkelig spennende episode av et helt nytt spill som heter da God of War. Altså, jeg er bare 18 år, altså jeg er snart 19 år, men jeg har spilt en god del spill. Altså, jeg har spilt gjennom veldig, veldig, veldig mange spill gjennom oppveksten min, blant annet på Far Cry, Assassin's Creed og ekstremt mange andre, både på PlayStation 2, PlayStation 3 og PlayStation 4. Men det her spillet, God of War, det tror jeg er det beste spillet jeg noen gang har spilt i hele mitt fantastiske 18 års liv. Mitt fantastiske liv som har vært i 18 år. Det spillet her er basically en litt sånn science fiction versjon av norrønsk mytologi. Altså, du har med Jotunheimen, du har med Asgard, du har med Thor, du har med Baldur, Mjølnir, du har med Hel, du har med utrolig mange karakterer som også veldig mange sikkert kjenner godt til. Og det spillet her, og historien, grafikk, absolutt alt sammen, alt i ett, er et utrolig bra spilt. Så her har vi da selve kartet. Her har vi da Like of Nine Realms. Her har vi Realms, og så kan vi ta og gå til for eksempel, ja, her for eksempel har de Jotunheimen. Her kan vi ta og dra til, vi kan ta og dra til Alfheim. Her har vi Asgard Tower. Men uansett, nok om det, vi er i alle fall veldig langt utenfor Northree Stronghold. Vi er også litt utenfor Tamur's Corpse. Dette er da en giant for før i tida. Det var jo store giants, her er en som har døva. Og så er vi langt utenfor, vi skal find a way to open the gate. Det er altså det family business. Så da er vi her, her er store gaten vi skal da ta og åpne. Det er selvfølgelig litt sånn, eller ikke zombier, men folk må fighte ut. Vi har to våpen, vi har den her øksa her som heter Leviathan X, eller jeg vet ikke om vi uttaler det. Og så har vi da også Blade of Chaos. Hovedkarakteren er Kratos, som du ser her. Den samme da fra... Dette er egentlig en serie som går utover mange år. Og så har du sønnen da som heter da Atreus. Ok, men da tenker jeg vi bare tar og kjører på. Nok snakk om det. Vi får bare start moro. Halla, kompis. Er du klar for å dø, eller? Han var jo lite motstand her, gammel, hæ? Han var jo forferdelig lite motstand du gammel. Du vet du ønsker meg litt mer utstand. Det er artig. Det er kult. Woohoo! Flate, det her spillet, ass. Det her spillet. Uff. Der, der, smak på den her nå, smak på den her nå, smak på den her nå. Den her, det her er egentlig også min driv forlår, for det her er Blade of Chaos. Den her er virkelig ødeleggeren, ass. Den her er ødelegget, det er ikke en måte på. Atreus er også en god del perks man skal ta til å bruke, og det er, eller abilities blir det vel. Som er her, og det er bare... Er du klar, eller? Er du klar? Er du klar? Bare få brukt den her nå. Ja, ok, nå bruker vi den her nå. Den er ikke vanskelig å ta ut her, men hun er veldig ekkel å ta ut, på en måte. Hun er veldig ekkel å ta ut. Hun er en sleiping i luks, hun kan teleporte seg vekk, og... Men så lenge vi bruker et skjei som det er, sånn et sjokkpila, så går det bra. Der. Ba-baum. Ok. Ok, sweet. Så da får vi tatt ut dem, får vi til dem mer heal. Og så er vi back in business. Se her da. Her skjer det greier, vet du. Her skjer det greier. Her er det gift som vi skal ta og... Sette en liten stopper på, og så tar vi ødeleggskyste her. Og så er vi tilbake i business. Ok. Deilig. Men vi må jo i hvert fall prøve å åpne denne gaten her. Det er på en måte det som er goalet. Der da. Explore deeper into the stronghold. Ok, så that's it basically var for... Det var... Måten på å åpne gaten. Kjempebra. Kjempebra. Oi, shit. Shit. Nei, nå er tiden. Yes. Kjempe. Så det var ikke så veldig vanskelig å åpne den her. Men det er vel ikke det her som er det vanskeligste jeg regner med. Det er vel jeg som kommer videre innover her nå. It is not always easy to know what. It's okay. I get it. I'm little. Oi, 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 okay. Oh, hallo, kompis. Hallo. Uff. Okay. Jeg er litt usikker på om det her blir enkelt eller ikke.
Men det finner vi fort ut av oss. Skal vi se. Ah, ok, den her sånn at det blir vanskelig. Kjenner jeg på den en gang. Kapow! Vi har også andre folk som er på fight. Ok, ok, han er i. Den her kan faktisk bli den utfordrende. Uff. Ok, ild mot ild, det går ikke så veldig bra. Syke da. Ok, sorry, sorry. Her er faen meg sjukt, ass. Her er crazy. Dette er galt. Han er dekker, vet du. Han er dekker. Ei! Oi! Du, sinnetag igjen. Nå tar vi litt i bro her. Ta litt i bro. Ei! Au! Der. Der var han med. Smak på det her da, hæ? Smak på det her. Er du klar? Fem nå. Snakkes da. Hvorfor faller jeg opp? Jeg faller opp. Jeg bare står her og skikker. Tenk om jeg gjør noe heller. Kan du ha ryttet av du bruker noen kompis, hæ? Det går ikke her i gata, ass. Det går ikke her. Sorry, kompis. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Vi fikk noe mye stasj da, denne fyren her. World Sample Scale, Jagged Sign of Fortitude. Ok. Det gjør vi enkelt med ødeleggen her, tenker jeg. Nei, kødde. Der. Sånn, da snakker vi, vet du. Nå snakker vi. Kom igjen nå, Theos og Kratos, jeg klarer ikke. Investigate the Raver Ship. Det er spennende. Det er kult. Spørsmålet her er noe hvordan vi skal ta oss og komme oss ned hit. Nå kommer vi oss ned her da. Pass sånn. Atreus, du har vært en løsning for deg her, hæ? Kan vi alle dager komme oss ned hit da? Det er bare en bøtte. Hva? Ja, altså, skjer jo den der. Men jeg får den jo ikke ned. Og det er jo ned jeg har lyst til å få den. Aha, nå skjer det, nå skjer det, nå skjer det. Der så er han ikke, vet du. Digg. Noen ganger så finner jeg ut sånne ting som det der. Ikke ofte, eller det er ikke alltid jeg ser dem. Noen ganger så ser jeg dem, noen ganger så ser jeg dem ikke. Det er bare sånn det. Men her skjer det, vet du. Her er noe greier. Her er cinematic og hele pakka. Så her har det skjedd noe... Det er heftige greier, for å si det sånn. This is the sign. That ghost stone? How do you know? The sigil. It matches the dagger we found in his father's back. He stood his ground, but it was not enough. Folk er, de er jo kappa, det er dem jo. Sjukt. Betrayal begets betrayal. My guess, the young one murdering his dad didn't sit well with the others. He thought himself ready to lead. It cost him his life. I guess. Look there, lad, by his feet. That is sure the way. The white stone. Yes. They used it to smash his face in. They did? Ew. Kratos er liksom, han vet absolutt alt. Han er jo levd og... Oi! Åh, syke da. Det der, dem her, er vanskelig å ta ut, ass. Dem her er utfordrende å ta ut. Dem er liksom umot alt.
Den der hadde jeg ikke omvendt meg, ass. Den der hadde jeg virkelig utfordret meg. Det er, jeg husker ikke helt på hva han heter, men jeg tror han heter Travelers. Nå er jo den her, den her er jo Frost. Så da er det enkelt, da skal det mest hvis du bruker The Blade of Chaos. BAM! Nei, det fungerer ikke fungerer. Kom igjen da, der da. Nei, ok, da tar vi Ridge, da tar vi Ridge. Den her sånn at det blir litt vanskelig, ass, vi vil bare få av dere armoren til den. Av med armoret. Det er det som beskytter den så utrolig mye. Åh, nei, det skjer ikke. Det skjer ikke. Av med armoret, digg. Da kan vi gjøre sånn der. Nei, ikke prøve, ikke prøve. Ha det bra. Ikke prøve. Ikke prøve nå. Der, nå har vi den, nå har vi den. Der. Damn boy. Finishing Andreas. Digg. Digg. Og så har vi deg. På toppen der. Som en jævla tilskuer. Tulling, ass. Oi, shit. Her fikk vi en god del. Shattered Gauntlet of Age. Epic talisman. An antique relic of hell. Alright, det er spennende. Altså, jeg har jo suttet meg så utrolig mye inn i det spillet her, at det er jo ikke måte på. Jeg digger spillet her fra topp til tå, liksom. Ei, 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 vi er langt inn oss. Vi er så sjukt langt inn nå. Åh, nei, der kommer vi rundt, forresten. Her kommer vi rundt. Ah, sweet. Ok, skal vi se. Skal vi ta og snakke med den der luringen her, da. Den blacksmithen. Nå, jeg husker ikke hvem her heter. Nå er det så lenge siden jeg har... Sindre, ja. Sindre og Magdi. Ja, da. Der er vi inne i øyet. Odin, Odin, Odin. We found your whetstone. We found your whetstone. Oh, wonderful! This staining is unusual. The Reavers used it to smash another Reaver's face in. Oh. Jeg trenger ikke å si Andreas. Here, for your trouble. Rassla farmen. I can't wait to test out the new whetstone. Digg. Gjør den her mye, eller? Litt mer vitality, litt mer strength. Vi kan ta og... ta og bruke den, tenker jeg. Og så kan vi da oppgradere på med den. Det har vi ikke trengt med Oblivion Stone. Og den oppgraderer en god del, faktisk. Den der har vi ikke nok. Ikke den der, jeg har ikke å oppgradere den der. Nei, ikke den der. Ok, men i alle fall. Vi ble ferdig med det her side-missionet til han her, til Sindri. Det er jo to blacksmiths, det er Sindri og Magdi. Og begge de er brødre. Sindri, han er sånn... Med en gang han tar bort noe etter han som er på en måte... Som er fremme for han da. Som han tørr fingrene sine. Han hater det. Han liker det i hele tatt. Men, yes, fy flate. Så spennende. Altså, jeg digger det spillet her bare mer og mer. Jeg elsker sånne spill som det her. Men yes, da er vi i hvert fall ferdig med... Det sa admissionen der. Jeg synes det var kjempeartig. Jeg håper virkelig at du digger God of War like mye som jeg digger det. Jeg synes det er et superartig spill. Hvis du gjorde det, så ta gjerne og legge en stor tommel opp. Tegne deg en kommentar i kommentarfeltet på hva du synes. Så kan du spille noe til neste gang. Og så... Vi snakkes vi. Ok? Ha det bra.